snakket med han efter kampen da, og han var smått irritert på sig selv. Og mente han hadde en 4-5 gode muligheter I tillegg til de 10 han satte. Det blir spennende å se hva Mjøs og gjengen I Bærum kan leite fram I dag. Verdt å merke seg på Bærum-laget jo fra å være av landslagsspiller Sjur Dybe Berg, som alltid en stor bidragsyter til Bærum sitt returspill. Det blir spennende å se hva de kan få til. Gledelig for Bærum jo retur av Eric Gilchrist som satt ut forrige kamp, da med en vond tommel som har plaget han litt hele denne sesongen her. Fyllingen har jo fått tilbake en sin viktige spiller I 24, Bona Black & Dye. Han jo en stor skårer av rang og en viktig brikke I hans bror Kalix & Dyes mannskap. Vi cirka ett minutt unna kampstart. Vi skal ta troppene til de respektive lagene. Bærum stiller med Eric Gilchrist, Gaute Haugen, Anders Landenge, Benjamin Cox, Jørgen Kjesbu, Ludvig Berg, Stian Mjøs, Emil Gross, Tobias Olberg, Philip Svetthelm, Håkon Risenfallund og Shane Tamara. Trener som alltid Mathias Ekhoff og Gunnar Foknesbø. Fyllingen med Jakob Røysland, Shakil Khan, Nikola Vasojevic, Jubomir Kampara, Nikolas Skauen, Itipat Sumpaukong, Bona Ndaye og Morris Jones. Sist fyllingen var på besøk I Nadruhallen, og fikk jo vi gleden av å bevitne et aldri så lite sensasjonelt comeback fra Kalix Ndaye, trener til daglig, ble skadeutsatt I kampen de spilte dagen før da mot Kongsberg. Men I dag skal vi nok ikke få ende med å se Kalix på bana. Fyllingen stille med Morris Jones, Jubomir Kampara, Nikola Vasojevic, Bona Ndaye og Nico Skauen. Bærum stiller med følgende femmer, Gaute Haugen, Shane Tamara, Philip Svetthelm, Stian Mjøs og Eric Gilchrist. God stemning mellom laga før kamp. Det jo en del som står på spill, for fyllingen sin del I alle fall. For Bærum så handler det her mer om å finne rytma, komme inn I flyten, bruke dagens kamp som forberedelse inn mot slutspillet. Det Shane Tamara som vinner første hoppball, og Bærum I angrepet. Fyllingen nok interessert I å stoppe nettopp Mjøs. Shane Tamara noterer seg for de to første. Så det Bærum som står høyt. Det Gilchrist som får fista den ut over baseline. Fyllingen beholder ball fortsatt. Står de høyt og hardt her Bærum. Setter tempo I forsvarsspillet sitt. Bona Ndaye til Nico Skauen. Så det Svetthelm som stjeler den. Bra forsvar av Svetthelm og Mjøs. Så får Tamara plukka opp den. Kikker I ballen raskt her Bærum. Så står Tamara på sidelinja der. Da ser vi presisjonen der. I angrepsspillet til Bærum, den høy om dagen. Nå står Gilchrist godt mot Vasojevic. Jones med ball blir stående. Utfordret innover, Haugen på seg. Bra forsvarsspill av Gaute Haugen.
Hvor mye Campara har I stor runde kurv. Tar med seg den returen der. Svetten. Finner Mjøs. Mjøs inn til Tamara. Tvers over til Svetten. Gilchrist. Så man tar det skuddet hardt presset, setter den sikkert likevel, Larry Gilchrist. Litt av fordelen som Bærum har profitert på godt I årets sesong, jo å ha nettopp Tamara og Svetthelm som de to store på bana, men likevel kruttsterke I skuddøyeblikket fra trepoengslinja. Skauen, ja, så trakk han nesten over der. Bærum stjeler ball igjen. Haugen tilbake til Mjøs. Og så det Gaute Haugen som tråkket på linja på samme sted som Tamara gjorde litt tidligere. Så det sterke amerikanske gloser fra Kalix Indaie. Som I en sensurert versjon sier at gutta, nå må vi skjerpe oss, ta vare på basketballen. Vi har tre turnover allerede. Nikola Vasojevic, han omsetter. Får en to poenger på den. Svetter. Ser etter Tamara inn I midten, så det god blokk. Men en feil av Ljubomir Campara på relativt mye lavere Eric Gilchrist. En høyde forskjell på 27 centimeter på de to. Men Gilchrist profiterer og får to straffekast ut av situasjonen. 5-4 stillingen etter 2,5 minutt spilt. Så ser vi det litt sol inn fra akkurat ene vinduet inn. Det treffer Gilchrist. Midt I ansiktet på straffelinja. Det kan være nok det. Setter heldigvis den andre der, Gilchrist. Stjeler de nesten ballen igjen, Bærum. Også Jevic. Inntil Campara. Ja, det en stor duell det. Tamara kommer seirende ut av den. Svetthelm. Tyskeren innskutt. Da ser vi det som nevnte I stad. Når både Tamara og Svetthelm allerede notert seg for skudd fra distanse. Det en stadig trussel. Fyllingen må ta på alvor. Nydelig passning av Bona Ndaye. Skauen missa sitt første forsøk for dagen. Svetthelm igjen. Og nå det fyr I Bærum-teltet. Spilt I snaue 4 minutter. Bærum 8-8. Ja, Morris Jones, det lekkert. Han går veldig lett forbi der. Evi Mjøs får mannen på seg med en gang. Haugen går enkelt forbi. Setter den via plata. Bra av Gaute Haugen. Vasojevic, Skauen. Det en lang treer. Ja, så har han ikke marginene med seg, Nico Skauen. Svetten. Kunne ha fyrt av et skudd igjen der. Tamara. Og så det Tamara som sterk mot Bona Ndaye. Vasojevic går og går med ball. Slipper til Morris Jones. Åh, så stjeler Gilchrist den. Så tar han veldig uselvis med seg Stian Mjøs.
Jeg kunne jo bare fortsette å gå hele veien, Gilchrist. Men jo opptatt av å spille sine lagkamerater god. Og en timeout av fyllingen. 5-0-6 igjen. Bærum foran med 10. 16-6. Bærum har jo notert seg for utrolig mange skår av poeng I tidligere kamper. Og har vært oppe I voksne siffer flere ganger I løpet av de 4-5 siste. Og det sier jo litt om skuddeffektiviteten som Eckhoffs menn har fått ut av laget. Kalix Ndaye tydelig, tydelig oppgitt. Der han spaserer vekk. La gutta snakke litt sammen, legge egne planer. Vasojevic setter seg til fordel for Røysland. Han skjer ikke et dumt putte det. Synes Vasojevic vært litt gnien på ball. Holdt mye. Og ikke hatt det samme tempoet som kanskje Bærum har hatt innledningsvis. Vi får se om Røysland kan bidra med litt ekstra I dag. Samara setter den første. Røysland med ballen på sidelinja. Finner Campara høyt I banen av. Må han slippe ballen og komme seg under kurv. Morris Jones. Tida går. Tvers over til Skauen. Drar seg innover. Campara blir en veldig kort. Og så vinner Jones den tilbake igjen. Og så det Campara som enda med en enkel layup. Gilchrist. Samara, ja, får egen retur. Og så det Haugen helt åpen. Og han har vist seg som en god, god trepoengskytter I årets sesong. Jones setter deg to. Får en feil mot seg der, Haugen. Og Jones skyter bonusstraffekast. Inn med Landenge og Ludvig Berg. Ut Tamara og nevnte Haugen. Jones. Retter den av baksiden av ringen. Setter tempo rett opp med Ludvig Berg. Så roer Gilchrist litt ned. Finner Svetthelm, og så har de dobblet inn under kurv. Landenge får enkel, enkel jobb. Og så setter de langt I gang mot Bona Ndaye, som smeller den I. Det raskt og effektivt fra fyllingen. Bærum står høyt. Det Gilchrist som glipper litt I markeringen på Bona Ndaye. Startet han med å bomme Mjøs. Og ta det skuddet raskt. Ndaye. Det altså glimrende av Bona Ndaye. Nå har han våknet. Svetthelm, det dagens enkleste. Drar av to mann I passningsfinte der. Jones. Så gir han
Alt riktig, men landingen står fjellstøtt. Skauen og Campara tar turen ut på benken en tur. Inn med Vasojevic og Shakil Khan. Gilchrist. Mjøs. Sett opp Ludvig Berg. Utfordrer innover, tvers over til Gilchrist. Vil ta det skuddet. Og så drar han seg gjennom to mann. Det mye god basketball nå av begge lag. Vi får se litt X-faktorer. Jones til Røysland. Litt av vår utslagsgivende etter at han kom inn. Her Vasojevic tilbake igjen på bana. Det gjør han bedre der. Nikola Vasojevic. Sterk retur av Khan. Igjen det bra av... Nei. Denne gangen det Landinger faktisk som får den feilen på seg. Synes den situasjonen var ganske lik. Det var Landingers første feil på verdens tredje. Svethelm ut til fordel for Tamara. Bonan da skyter to straffer for Fyllingen. Nei, unnskyld, det var han fikk jo selvfølgelig godkjent de to poengene. Et bonusstraffekast. Ja, har ikke lykkes fra det hjørnet der, Bærum. Mjøsa bomma igjen. Ludvig Berg nå bomma igjen. Morris Jones. Blir han dømt skritt på den. Haugen inn for Gilchrist. Ja, etter 20 igjen av første periode. Litt overraskende. Stian Mjøs enda ikke på poengtavla. Det derimot Haugen med tre poeng fra før av. Fem, unnskyld. Men her misser han. Bona viser gode ballbehandlingsferdigheter. Khan enda opp med den. Sterkt av Shakil Khan. Og Fyllingen, de på vei tilbake inn I kampen. Haugen. Inn til Tamara, det sterkt av Shane Tamara. Røysland tar det skuddet fryktelig raskt, men ikke langt unna at den på vei I. Bærum med det som kan være det siste angrepet. 12 sekunder på skuddklokka. 15 sekunder igjen av kampen første periode. Mjøs finner Haugen I hjørnet. Og den sitter fra Gaute Haugen. Og ser det Vasojevic som kastet den rett ut. Og da har Bærum muligheten til å øke ledelsen ytterligere med 2,3 sekunder. Da det en passning, en avslutning. Mjøs som får den. Og så det nesten at Ludvig Berg setter den. Returen.
Til pause leder Bærum 32-21, en komfortabel 11 poengs ledelse. En periode spilt. Vi har tre igjen. Hva kan Kalix Hyundai og hans menn finne på ut på her for å stoppe Bærum? Bærum har spilt på relativt få mann så langt. Sine sju. Fyllingen har fått I gang alle sine når nå Itipat Sumpapong har kommet inn på med nummer 12 på drakta. Bærum står med Ludvig Berg, Gilchrist Haugen, Tamara og Landenge. I tillegg til Mjøs og Svetten ser det de sju som har vært inn på nå. Det jo kanskje litt konturene av den kynismen man går inn I slutspillet med. Spillet på litt færre. Matche juniorene og de nye litt mindre, litt mer forsiktig. Samtidig så det det å kunne spille på en stor tropp som en stor fordel. Man kan ende med både skader og ikke minst covid-sykdom som nå Sjur Dyberg har vært offeret for. Vasojevic. Sumpapong. Vasojevic. Nå går den via foten til Vasojevic. Han tydelig uenig I det, Nikola Vasojevic. Glipper litt den Gilchrist, men får kontroll til slutt. Landenge på toppen, sine Ludvig Berg. Til Gilchrist har to mann på seg, da Tamara led I hjørnet. Bra dekt opp av Bona som stjeler den. Ser det Skauen. Og så det Shane Tamara! Ja, det lykkes jo bra igjen Bærum. Gjenvinningsøyeblikket så får de tak I ball raskt. Vasojevic. Ut til Kampara. Ja, prøver seg fra trelinja, missa den. Gilchrist speider jo bana. Mer som en radar når han springer I angrep. Ser etter passningsalternativ hver eneste gang han har ball. Stor blokk av Kampara. Haugen blir stående ledig I hjørnet. Og han nå innskutt fra høyre og fra venstre. Ja, Gaute Haugen I fyr og flammer med 11 poeng etter første periode. Og den soleklar og Kampara. Det Haugen.
ikke tildelt to poeng der. Ivomir Kampara. Og et bonus straffekast. Ja, det bra av Bonan Dager der. Det oppe og forstyrret. Inn med Stian Mjøs. Ut med Gaute Haugen. Bærums toppskårer med 11. Inn også med Maurice Jones for Bonan Dager. Litt kluss I sekretariatet. Det klokka som skal stilles et par sekunder tilbake. Ah, det sterkt av Ljubomir Kampara. Som får notert Philip Svetten som får feilen. Og et bonustraffekast. Sikkert fra Kampara. Inn til Tamara. Åh, Ljubomir Kampara! Ulvik Berg. Svetten tar det skuddet og spinner den av. Sterk retur av Ljubomir Kampara. Kommet litt mer inn I kampen nå, fyllingen. Stemmer bedre, både offensivt og defensivt. Nico Skauen noterer seg på skåringslista. Mjøs får gå innover, finne Shane Tamara til slutt. Så får Mjøs stå relativt åpen. Ja, så misser han den litt lang igjen, Stian Mjøs. Ja, fint av Itipat Sumpapong. Shane Tamara. Legger den sikkert I. Ja, har funnet en vei gjennom det offensive forsvaret til Bærum. Selv om det her krangler litt. Åh, så det nylig med tak av Shane Tamara. Til slutt så ender han med å miste den over baseline. Med Sumpapong inn med Bonan Daje og ut med Ludvig Berg inn med Benjamin Altnes Cox. 6.36 igjen av andre periode. Nikola Vasilic. Å, ser det Nico Skauen som rett og slett fumler den ut. Klokka som ikke gikk på. Da vi, har vi også klokka med seg. Svetthelm.
slipper til Mjøs. Åh, så det en helfrekk passning til Svetten, men missa dessverre den tyskeren. Skauen. Ja, lykkes ikke. Sterk retur av Jones. Så det Tamara som enda opp med den. Gilchrist. Drar av Skauen der Mjøs, men har vært litt lang I hele dag. Nikola Vasojevic, han svært misfornøyd nå. Nikola Vasojevic føler at han får mye mot seg. Kan jeg forstå. Det litt trøbling I kostebinderiet. Men I gang. Bærum som foran med 9. Han kom ut bedre inn I det fyllingen, synes jeg. Svetthelm. Åh, så legger han den bare rett I armene på Skauen. Det det Svetthelm som... Nei, det Mjøs som får en feil her. Så da vittelig ut som det var Svetten som skulle hatt den. Mathias Eckhoff tar en timeout for Bærum. Fyllingen med ball. Nikola Vasojevic. Her kan de kappe inn på. 9 poeng I favor Bærum. Mona Daje går innover. Det lange armer fra Svetthelm. Også Daje litt heldig der han får tak I den. Prøver å dra en feil. Stjeler den Bærum. Så det så nære! Så nære! Og det en god passning fra Mjøs. Tamara får nesten en alley-oop der. Spinner ut av ringen. Lekkert å se på. Ja, Mjøs I leken tumør. Dog ikke Cox som får den feilen da har Bærum lagfeil det vil si at Fyllingen skyter straffer på alle feil gjort I defensiv zone fra Bærum. Har det stoppet litt for Bærum stille I angrepet. Gilchrist får 2 mann på seg. Kampara. Og så stjeler Mjøs den. Svetthelm. Nå blir den litt kort. Ja, nå stemmer ikke for Bærum. Det stemmer derimot for Nico Skauen. Etter en trå start poengmessig, så det
løsna litt for fyllingens nummer 11, Nico Skauen. Får et bonusstraffekast også ut av det hele. Da fyllingen bare to bak. Bra retur av Bonandaje. Da kan... Nico Skauen, nå han I gang. Jo, skå normalt, så skuddsikker. Blir Bærum stående med ball. Mjøs. Endelig. Tenker nok Mjøs på den. Alle gode ting fire. Campara. Jones får en enkel jobb I returen der. Og så blir det en backcourt violation. Og Bærum tar over ball. Ut med Cox, inn med Landinge. Inn med Røisland, ut med Vasojevic for fyllingen. Ja, nå han innskutt, Stian Mjøs. Og det to lange. Tre poenger fra Stian Mjøs. Jones utfordrer innover. Utrolig atletisk. Schwetter noterer seg for sin tredje feil. Ja, synd for Bærum det, hvis jeg skulle miste Schwetter. Har jo to til å gå på selvfølgelig, men med relativt få. Det vil si en I manko, store spillere med Dyberg ute, så vil jo Svetteren være et stort tap hvis han skulle feiles ut av kampen. Og her får han se pause. Philip Svetteren inn med Gaute Haugen. Gilchrist. Klippet til Mjøs. Så tar han en ny tre poenger fra samme plass. Og da jagger han opp I ni poeng. Det var tre kjappe skudd det. Det var vel aldri en fare at han skulle gå poengløs ut av Nadruhallen I dag. Kriges det godt under kurva. Enda hos Bona Endaje. Og det Mathias Eckhoff og Bærum som tar en timeout på stillinga 49-44. 1.56 igjen å spille. Bærum basket mot fyllingen. En utrolig viktig kamp for fyllingen sin del. Med seier her så vil langt på vei femteplassen I ligaen være sikra. Med tap kan det ende med sjetteplass. Da vi han avhengig av at Asker ikke slår Tromsø borte I morgen.
Det vil jo være utslagsgivende for det kommende sluttspillet og hvem man eventuelt møter. Med en femte plass så skal man spille mot nettopp Bærum. På sjette plass så vil man få Gimle. Ja, Gilchrist, nå har han begynt å utfordre litt innover. Gjøre ting litt på egen hånd. Han jo en assistmaker. Og så mister han den Morris Jones. Så to mot en situasjon for Bærum. Gilchrist. Og så blir han feilet der, Stian Mjøs. Jones som är borti ja det stämmer väl inte det var väl Bonan då som egentligen skulle haft en feilen. Och Jones har ju då tre feil. Det kan ju bli utslagsgivende. Var ganska säker på att det var Bonan då som var bak på lanken till Mjøs. Uansett ska Mjøs skyte tre straffer. Bomma jo sin ene straffe I forrige kamp mot sentrum Tigers Stian Mjøs. Og han var utrolig irritert på det. Og da sa han etter kampen at da må han ha 9 av 9 I denne kampen for å ende på 90% straffeskyting I årets sesong. Og det jo relativt ja, man må nesten si basketballnerdete og ha kontroll på slik statistikk, men det har altså Stian Mjøs. Det forteller jo bare litt om hvor både basketklok og basketinteressert han Nå han oppe I 3 av 3, og da mangler han for så vidt bare 6 vellykkede straffer før han oppe der. Så gjenstår det å se med to perioder pluss 1 minutt og 16 igjen av denne, om han kan komme opp dit. Bærum 54, Fyllingen 44. Berg har kommet inn på for Bærum, og her pådrar seg en feil. Og da sendes Vasojevic rett til straffelinja for to skudd. Bærum har altså lagt feil. Han sin andre der. Sterk retur av Røysland. Stjeler den Mjøs. Slipper til Gilchrist. Så blir tre mann rundt han der. Så får han løst opp. 55 sekunder igjen av første, andre periode. Første halvdel. Gilchrist utfordrer bare innover. Går tvers over. 4 sekunder på skuddklokka. Må ta skuddet. Ja, den blir veldig høy. 40 sekunder. Bona Endaje drar seg forbi. Ny duell med Landenge. Ingenting denne gangen. Tomara. Gilchrist til Landenge. Berg løp seg fri inn under. Får ingenting der, Mjøs. 10 sekunder gjør det på nå, Fyllingen. Gilchrist. Nå den på vei ut av bana. 7,6 sekunder.
kan redusere fra en 7 poengs ledelse til Bærum nå. Rett før pause. Det hadde jo vært viktig for fyllingen. Bona en dag. Ja, så spretter ikke den riktig vei. Tamara han gir et Hail Mary forsøk. Men vi går til pause på 54-47. Favør vertene Bærum Basket. Og vi skal ta en pause herfra og tilbake igjen om et drøyt kvarter.
Velkommen tilbake. Status som følger etter to spilte perioder. Bærum 54, Fyllingen 47. Og det så jevnt og intenst som vi kunne håpe på forhånd. Det Bona Endaye som har 12 poeng for Fyllingen. Jubomir Kampara har 10. For Bærum det Shane Tamara med 13, Stian Mjøs med 12 og Gaute Haugen med 11. Nå det Bærum med ball. Vi ser Fyllingen ligger lavt i et zoneforsvar. Sterkt av Shane Tamara. Han blir feilet der. Han blir presset halvt av Jubomir Kampara. Hans andre feil. Får bokført 2 poeng. Skyter et bonusstraffekast I tillegg. Setter den øka ledelsen til 10 poeng da. Jones. Bona. Yes, han sterk, Jubomir Kampara, når han får ballen feilvendt. To mann på seg, får av en kvalifisert avslutning. Blir feilet av det Gaute Haugen, som pådår seg sin tredje feil. Fra før har Philip Svettel mokset 3. Kampara. Setter den første sikkert, Jubomir Kampara. Blir den veldig kort fra Jubomir Kampara. Vetten finner Mjøs. Så kan han ta det skuddet. I stedet for så går han innover. Får en finger på der Kampara. Svetten enda hos Shane Tamara. Og da Gaute Haugen med 2 tappe feil opp I 4. Og da står han I problemer og I fare for å bli feilet ut av kampen. Da blir han sittende. Det blir han nok en god stund dessverre for Bærum. Fire sekunder på skuddklokka. Kampara en lang treer. Kan jo nesten ikke gå inn. I Nadru-hallen det vel omtrent bare Stian Mjøs som setter I. Så det strålende spill av Bærum. Og det Shane Tamara som får æren av å dunke den inn. For 2 velspilte poeng. Skauen blir hardt presset av Mjøs og Svetten der. Får ikke omsatt. Mjøs. Svetten Mjøs får igjen så tar han skuddet. Og han fortsetter der han startet den første perioden. Nettopp med å bomme 3-poengs forsøk. Den føltes bra, men jeg bomma jo, sa han I en liten diskusjon med trener Mathias Eikhoff. Og så Jevic. Kampara får lagt den I.
enkelt forbi der Svetthelm. Ser en hard kamp under kurva der. Får ingenting Jones. Bona en dag. Og så roer han det helt ned. Og så kløner han den ut over baseline. Bærum tar over. Setter tempo opp Gilchrist før han roer det litt ned. Setter de opp, finner sine posisjoner. Setter opp Mjøs som går innover. Får han en liten holding imot. Da det 24 Bona Endaye som pådrar seg sin første feil. Gilchrist. Landinge. Svetthel. Strålende inn til Tamara som igjen dunka inn to deilige Bærum-poeng. Er giftig når han under kurv. Shane Tamara jo veldig variabel og fleksibel I avslutningene sine. Kan skyte fra lang avstand. Ah, det godt av Jubomir Kampara. Og så det en misskommunikasjon mellom Landinge og Mjøs. Så det Jones som fumler litt. Og Bærum som overtar ballen for å prøve igjen. Knyting av sko på Bærums kaptein Stian Mjøs. Får to mann på seg, Gilchrist. Prøver igjen og slipper den til Tamara, men det vel Morris Jones som ute med lanken der. Får slått den ut til sidelinja. Fire sekunder. Må nesten ta det skuddet nå. Og så ender den hos Shane Tamara med 0,2 på skuddklokka. Ja, får ikke deg. Landinge som pådrar seg en feil her. Svetthelm spiller der mye mer aggressivt forsvar nå, Fyllingen. Men Tamara setter opp Mjøs I en åpen posisjon. Da han giftig, opp I 15 poeng nå. Bærumskapteinen. Vasojevic via lanken til Landinge. Mjøs plukker ned for frukten. Gilchrist tempo oppover. Stopper det litt. Shane Tamara. Blir en litt kort. Nå det høyt tempo. Begge lag kjører rett I angrep. Får han kontroll på den. Kampara. Og så tipper han inn I en retur. Lykkes Bærum godt nå hver gang de spiller seg gjennom senter inn under kurv står Tamara denne gangen var det Svetthelm som stod der helt åpen nydelig av Bona Endaye
Gilchrist som pådrar sig en teknisk feil. Sätter det straffekastet Nico Skauen för den tekniska felen på Eric Gilchrist. Jones. Svetthelm blir feilet der I skuddøyeblikket. Morris Jones, da får han sin fjerde feil. Tre straffekastet til Svetthelm. Og Jones blir nok sittende en stund. Fire feil, så står han I reell fare for å feiles ut av kampen. Trenger jo en spiller av hans kaliber mot slutten her, fyllingen. To av to for Svetthel. Og et siste forsøk. Og tre av tre fra Svetthelm. Og så stenger de av Bærum. Og så får han akkurat ikke fatt I den Svetthelm. Litt uvennlig passning fra Anders Landenge. Men lykkes jo veldig godt med det høye forsvaret sitt der, Bærum. Så han der og stjeler den Svetthelm gjør opp for den lille blunderen han hadde I stad. Mjøs, den så lang den. Ja, den kan jo nesten ikke gå inn. Ja. Inn med Ludvig Berg, inn med Anders Landenge. Står de høyt igjen, Bærum. Vasojevic nå, som skal ta med ballen inn. Ser etter Skauen. Har mye tett I kropp. Nei, sterkt av Nikola Vasojevic. Prøver de seg på å doble der. Og Ludvig Berg nøler litt med å ta skuddet. Og så Ja, sterkt av Kenta Mara. Når han bare går opp og plukker den over hodet på Shakil Khan. Forholdsvis lav ut på her nå. Fylling igjen. Bra forsvarsarbeid av Shakil Khan. Står I veien når Tamara på vei inn. Det var Kjell Tamaras andre. Og etter stans, det en avanske feil, ingen lagfeil.
Stian Mjøs som får den feilen. Ja, det få om noen som skjønner noe på Bærums benken der. Spretter den ut fra Nico Skauen. Første får skyte tre straffer da, altså Nico Skauen. Fordi Bærum pådro seg en teknisk feil her I samme slengen. Det var vel reaksjoner fra Benk og eller trener Mathias Eikhoff. Så går det fort, nesten for fort ja. Og det slurves I Bærum-angrepet. Det blir intenst det her. Nå setter Fyllingen opp et ordentlig offensiv. Shakil Khan. På langt nær den høyeste på banen, men han inne der og plukker en god retur. 71-65. 6 poeng opp. Berg. Gilchrist til Svetthelm. Forstå vidåpen. Kan igjen der og plukker retur. Så stjeler Gilchrist den. Inne Tamara. Og så tipper han inn sin egen retur. Skjøyne Tamara. Sterk og god der. Og så blir det tellefeil I Bærum-forsvaret. Nico Skauen får en enkel jobb. Det mye rot. Fra begge lag. 1-25 Mjøs. Et 20 igjen nå. 76-67. Det svinger frem og tilbake her nå. Skauen til Vasojevic. Utfordret innover. Ser ikke han Skauen, men det gjør ingenting. Omsetter den Vasojevic. Hadde to mann ledig på høyre side av seg. Så det Vasojevic som litt for hissig på grøten. Ut med Røysland og Khan. Inn med Sumpapong og Kampara. Jubomir Kampara har fått City her litt av stund nå. Han spiller jo mye hver eneste kamp. Og gjør grov arbeidet under begge kurvene. Det forståelig at det blir slitsomt I lengden. Holding fra Itipat Sumpapong. Får de 14 nye sekunder på skuddklokka. Bærum. Eller. Det diskuteres. Det vel diskusjonen går på om det lagfeil for Fyllingen eller ikke. Det blir I hvert fall et lite opphold. Dommerne får konfrontere med sekretariatet litt.
stämmer sånt som det står att det var fyllingen sin fjärde I denna perioden. Ursäkta, detta blir då den femte. När Vasojevic fick sin fel så är det Tamara som sändes till straffelinja och därmed två straffer. Spinner den ut för Tamara. Ja, missar bägge sina försök Shane Tamara. Så är det bra försvar av Gilchrist. Skauen. Erik Gilchrist som pådrar sig sin tredje feil. Nico Skauen skal skyte to straffer. 29,5 sekund igjen av tredje periode. Ja, denne gangen sitter den for Skauen. Ja, så spretter den andre også inn. Sekund. En av perioden. 8 sekund för Gilchrist och skuldklocka. Gilchrist släpper den läcket till Shane Tamara. Det är en nydlig basketball. 5 sekund för fyllingen. Vasojevic får den tillbaka. Och så sätter han den Vasojevic. Ja, då blev det lite dramatik. På slutten av den tredje perioden. 78-73, 5 poängs ledelse för Bærum när vi går in I den fjärde och avslutande perioden här I Nadderudhallen. Fjärde periode står på dörrstocken, klar till ankomst. Det är fyllingen och Skauen som ska starta det hela. Bærum föran med 5. Vasojevic, ja, så får ikke han omsatt den. Haugen ser vi inne for Bærum nå, med sine 4 feil. Mjøs. Fint satt opp av Svetthelen. Bærum står fryktelig aggressivt. Gilchrist får en ny feil. Da han oppe I 4.
feil både for Haugen og Gilchrist. Lykkes da ikke med det høye forsvaret sitt nå. Bærum. Kampara ser et alternativ. Det blir fryktelig stille stående for fyllingen. Også Evic kommer til slutt. 6 sekunder på skuddklokka. Kampara, 2,5 sekunder. Og så setter han den med 0,6 sekunder igjen på skuddklokka. Jubomir Kampara. 81-75. 9 minutter igjen av fjerde periode. Ah, det lekker passning av Gilchrist inn til Shane Tamara. Skauen, Vasojevic. Dei. Ah, fint av Bonanjai. Svetten får jo stå helt åpent, men missa dessverre for Bærum. Superpong til Bonandaje. Inn til Kampara som får en enkel jobb. Fire poeng bare opp for fyllingen nå. Gilchrist. Haugen får stå helt åpen. Og han har skutt bra. Og han fortsetter å skyte bra, Gaute Haugen. En viktig tre poeng er det for Bærum og Haugen. Så stjeler Svetten den. Her får han ball. Og så tar han skuddet. Denne gangen har han stilt inn siktet. Philip Svetthel må plutselig fra å ligge bare 4 foran, så det nå 10 foran Bærum. Jubomir Kampara. Han svarer umiddelbart med en 3 poenger. Svetthel finner Haugen fra samme sted som i stad. Samme utfall. Samme resultat, Gaute Haugen opp i 17 poeng. Ludvig Berg inn for Bærum, ut med Gilchrist, ut med Superpong for fyllingen, inn da med Maurice Jones. Som också sitter på 4 feil. Nikola Vasojevic lyckas inte ta på Tamara är där. Svetthelm tvärs över till Haugen. Och gutten är i fyr och flammer. Gaute Haugen opp i 20 poeng nå. Bonandaje tar han sin egen retur her. Ja, hvis Bærum skal sette opp et spill nå, så må det være å sende Gaute Haugen bort på venstre siden av kurva. Her er han innstilt. En timeout til fyllingen. Og Karliksen Daje må stoppe nå. Ikke bare Tamara og Mjøs, men har fått en tredje mann å rette fokuset mot. Bærums nummer 5, Gaute Haugen.
siste X minutter av dagens kamp. Den siste kampen for Kyllingen og Bærum I årets grunnserie. Herfra ut det slutspill som gjelder. Og Bærum på vei til å notere seg for nok en 100 poeng pluss kamp. Står på 95 per nå. Og Svethelm! Tyskeren leita fram skuddarma. Og der han og blokkerer Campara, Mjøs, tvers over til Haugen. Og så blir den akkurat litt skjev fra Gaute Haugen. Og det sterkt av Nikola Vasojevic. 98-86. Plukka retur der Tamara, og så enda den til slutt hos Jubomir Campara. Bonanjaye tar med seg ball opp, roer det litt ned for fyllingen. Finne alternativ, Campara, Vasojevic, inn til Maurice Jones. Setter den via foten på Svetten, og dermed ut. Fyllingen beholder ball, 10 sekunder på skuddklokka. 12 poeng bak for fyllingen. God blokk av Philip Svetten. Nye 14 sekunder på skuddklokka for fyllingen. Og så det Skauen har løpt seg helt fri. Berg med ball. Tamara Mjøs tar det skuddet raskt. Den litt langt høyre. Vasojevic får en enkel jobb. Ja, da det litt kaos I rekkene hos vertene. Haugen tar ikke skuddet denne gangen. Finner Svetten. Utfordrer Campara. Og via plata og I for Philip Svetthelm. Og så Ludvig Berg der, stjeler den. Og da får han en enkel jobb. Retur av Maurice Jones. Og det en timeout fra Mathias Ekhoff. Bærum oppe I 102 poeng. 10 poeng bak. Fyllingen på 92. 3-0-7 igjen av fjerde periode. Vi gleder oss til innspurten. Bærum Fyllingen, grunnseriens siste kamp for de to respektive laga. Bærum skulle vinne her, så vil Fyllingen være avhengig av hjelp fra Tromsø, som må slå Asker Aliens for at Fyllingen skal ende på femteplassen. Skulle Asker vinne borte mot Tromsø I morgen, så det nettopp Asker som
tar 50 plassen och möter formlaget Bærum I slutspillets första runde. Fyllingen, ett lag som var närmast I fritt fall den sista tiden, tappat många kamper I det sista. Shane Tamara stark under kurva där och sätter den via platta och I. Bonan Jaya tempo upp Skauen. Jaya stark. Och så dömes han skritt på den Jaya. Så då ut som han blev fejla för skritt överträdelsen. Dommer var inte enig. Då ska Bærum I vart fall ta över val 2:43 igen. Stjäler den Morris Jones. Skauen där och tar retur och så är det Svetten som vänder med den. Mjös. Så tar inte han det skuddet. Sätter upp Gete Haugen istället för till slut. Och så ändrar den hos Shakil Khan. Foran bokför 2 poäng där Jones. Haugen fejles ut av kampen med sina 5 fel och ända ju då kampen på 20. Man är gott förnöjd med det isolerat sett Haugen. Sätter bonus straffekastet Morris Jones. 2-0-2 igen av fjärde och sista perioden. Gilchrist med ball. Svetteln. Och får han ingenting där Tamara. Stjäler den Gilchrist. Får inte han dig. Bona Njai som pådrar sig en feil I forkant av alley-oopen fra Gilchrist. Men det är ju deilig att se. Gilchrist. Ja, det bra av Bonan Jaya visar fram alla sina atletiska evner där. Går från egen kurva helt in. Svetteln. Han är god nå Filip Svetteln. Sätter 3 poäng för Bærum. Och en timeout tatt av Kalix Njaye. 106-97. Det ska väl vara 109. Tavla I hallen inte helt uppdaterad. Men på streamen så är det I vart fall riktigt.
1-20 igjen for Fyllingen å gjøre det her på. Og Fyllingen velger å ta ballen I offensiv zone. Da setter skuddklokka til 14 sekunder. Fyllingen setter opp antageligvis en rask avslutning. Det Bonan Jaye. Han utfordrer innover. Og mister han den. Gilchrist feiles av Vasojevic. Det en taktisk feil det, for å få stoppa klokka. Bærum beholder ball. 13 igjen. Vasojevic pådrar seg en ny feil. Jakob Røysland går inn for Nikola Vasojevic. 1-0-7 igjen altså. Nesten formaliteter igjen. Tamara enda med ball. Slipper til Gilchrist. Svetthelm slipper til Mjøs. Tar ikke det skuddet, han går innover. Stedenfor er det Shane Tamara som enda opp med den. Retu, ja. Enda med den Bona en dag, Røysland. Og så bruker Fyllingen mer enn 8 sekunder på å komme over midtbana. Dermed poeng, innskyld, tar over ballen her. Bærum, stadig 10 poeng foran. 107-97. Enda Bonan Jaye opp med den. Slipper til Morris Jones. For en enkel jobb. 35 sekunder igjen av perioden. Svetthelm og Tamara. Og Tamara sette to enkle poeng, og da det stadig 10 poeng opp. Og så det Røysland, får han kontroll på den likevel. Mjøs pådrar seg en feil, og Morris Jones sendes til straffelinja med 19,3 sekunder igjen av kampen. Inn med Shakil Khan og Vasojevic, ut med Røysland og Kampara. Det vel antageligvis det siste som skjer. To straffekast fra Jones. Kluss I sekretariatet. Fyllingen ønsker å ta en timeout, får ikke tatt timeout etter egen scoring. Og da skal Bærum bare sette I gang.
keeperen til Mjøs. Tamara. Og så tar han bare og setter spikeren I kista. Jones. Og da det 3 sekunder igjen. 21. La de ballen rulle og gå. Og vi gratulerer Bærum med seieren. Kampen over. Grunnserien over for Bærum og Fyllingen. Fyllingen som tidligere nevnt, avhengig av hjelp av Asker. Og vi gleder oss til sluttspillet som startet om en veke fra nå. Takk for I aften, og ha en strålende fin søndagkveld videre.